Det viktigste vi lærte på skolen var å sitte. Vi lærte nesten ingenting annet på skolen enn å sitte. Skolen var et langt kjedsommelig og brutalt sitte- og disiplineringskurs. Og det vi lærte på skolen, lærte vi ikke på grunn av skolen, men på tross av skolen. Vi lærte å slåss og kysse og overleve, og alt det som var viktig på tross av lærerne og skolen. Læreren og skolen la all sin kraft og autoritet i å lære oss å sitte. Og når vi sover tunge i ro, når vi satt eksemplariske bak skolepultene, uten å vippe på stolene, uten å kviske med sittekameratene, uten å trekke jentene som satt foran oss i flettene, forsøkte lærerne å lære oss å skrive og regne og rekke opp armene når vi ville spørre om noe. Det gjorde vi aldri, for det var aldri noe å spørre om. Vi lærte ingenting av lærerne. Alt vi lærte, lærte vi på tross av lærerne. Vi lærte å skrive og regne og tenke på tross av lærerne. Aldri på grunn av lærerne som kjedet oss, og som virkelig ikke hadde noe annet å lære bort enn middelmådighet. Men lykkeligvis lærer vi ikke på grunn av, men på tross av. Det er en alminnelig regel, og den gjelder ikke bare for skolen. Når lærerne skrev selvfølgeligheter og dumheter på tavler, var elevene opptatt med å utvikle banneord, som vi sendte nedskrevne på finurlig konstruerte fly rundt i klasserommet. Når lærerne leste det uendelige fra kjedelige uinspirerte lærebøker, var vi fullt sysselsatte med å se ut av vinduene og utvikle en fantasi som lærte oss kanskje en av de viktigste tingene i livet. Nemlig å holde ut i selv de mest utholdelige omgivelsene. Dette skulle de fleste av oss senere få god bruk for. Vi ble sendt i militæret og ut i yrkeslivet. Vi lærte å dikte i halvsove. Vi lærte å drømme og la tankene seile bort fra de triste vilkårene som var vår hverdag og skoletid. Denne tiden, som var så 100% konsentrert om å ødelegge vår barndom og senere vår ungdom. Hei! Ikke sove tiden.